Hei, velkommen til Titleist-tipset. Mitt navn er Nikolai Langeland. Nå er vinteren kommet, og da har vi flyttet inn. Vi er nå på Custom Golf Center. I dag skal vi lære deg å bli kvitt slicen før sesongstarten. Den vanligste feilen folk gjør som slicer, er at man starter nedsvingen med overkroppen, og da ser man at hendene kommer ut, og svingsporet kommer veldig mye ut til inn. Det jeg ønsker å se er at man starter nedsvingen med lateralt skyv med hoftene. Skuldrene holdes igjen over kroppen, slik at man kommer ned til balltreffet, så er skuldrene faktisk litt høyere å måle. Det er følelsen. Og som man kan se på andre siden, så er høyre armen under venstre. Dette er en bevegelse man kan trene på med en siktepinne. Man setter den på skuldrene, man svinger tilbake. Man starter nedsvingen med å skyve hoftene frem, og følelsen er at pinnen peker til høyre og målet når man svinger ned. Da vil man bli kvitt slicen for godt. Dette er ting de beste spillerne i verden gjør til daglig. Følger du de samme tipsene, vil du bli god i golf.